Man kunne jo plassert turbokylling i de perfekte omgivelsene for en kylling, og den ville fortsatt hatt det antageligvis dårlig. Fordi avlen, kroppen er bare syk. De får masse muskelsykdommer. Dette er jo smertefullt for dyrene. Og de vokser jo over 4 ganger så fort nå som de gjorde for 50 år siden. Her har vi gått veldig, veldig langt bort fra hva som er naturlig. The definition of insane is when someone remains in the same mind frame, even though it brings pain. Ain't a damn thing funny when I say we need brains. I ain't talking about the money, but you know we need change. You know we need change. Yeah, yeah, you know we need it. You know we need it. Yeah, yeah, you know we need change. We need change. Yeah, yeah, we gotta make it. We gotta make a change. Halla, Mathias her. Nå sitter vi en gjeng i Stensparken. Vi har vært og hatt en protest utenfor en Coop Extra mot at Coop bruker turbokyllinger. Så Niklas her fra Anima kan jo forklare litt hvorfor vi har hatt den protesten, og hva det er vi har protestert imot. Ja, vi har jo gjennom en nasjonal kampanje for å fjerne det verste i norsk landbruk, og i kyllingindustrien er jo det turbokylling. Og spesifikt så går vi jo og markerer utenfor Coop Extra, fordi de er jo de som henger mest etter og har gjort minst. De er jo verst i bransjen, kan man si. Og det som gjør turbokyllingen så ille og så dårlig er jo det at den har avlet gjennom mange tiår for hovedsakelig 2 grunner. Og det er jo ekstrem vekst og kosteffektivitet. Og dyrevelferd har jo tatt baksetet. Og det har jo medført en lang liste med helseproblemer for turbokyllinger. I Norge, turbokylling er jo synonym for hurtigvoksende kylling. Er det samme som broiler chicken på engelsk? Ja, ikke sant? Det er jo også kalt broiler på engelsk. Og det mer tekniske navnet for en spesifikk rase på det i Norge er jo Ross 308. Det er verdens mest brukte rase. Den bruker man over hele verden, i USA, i England, Polen, Sverige, Danmark og så videre. De blir jo avlet for at det skal mest mulig kjøtt. Akkurat som en eggleggende høne blir avlet for å legge mest mulig egg. Og akkurat her for slaktekyllinger eller turbokyllinger så medfører det blant annet i Norge at over 9 av 10 ikke kan gå normalt en gang. Det har jo en norsk studie vist, utført av Animalia og NNBU. Og det innebærer jo det at dyrene opplever smerte på grunn av gangvanskene. Og ikke bare med det, når de har problemer med å gå eller ikke kan gå normalt, så får du ikke utført sin naturlige atferd på det nivået de faktisk vil. Og det gjør dem frustrerte og senker jo dyrevelferden. Du kan jo tenke på litt som at uansett om kyllingene var sunne, så er det som at de er inne i et helt hvitt rom. Du kan tenke på at det er ikke mye stimuli for et menneske å være med inne i et blankt, hvitt rom. Og det er nesten slik kyllingene har det. De har et stimulifattig miljø der de er pakket tett i tett. Så det er dobbelt opp med lidelse, både fordi de lever i en kropp som er selektivt avla på en måte som gjør at de lider uansett hvilke forhold de hadde vært i, bare fordi de har den kroppen, men også det at de lever tett i et helt stimulifattig miljø i tillegg, på en måte. Ja, det er jo helt riktig. Man kunne jo plassert turbokylling i de perfekte omgivelsene for en kylling, og den ville fortsatt hatt det antageligvis dårlig. Fordi avlen, kroppen er bare syk. De får masse muskelsykdommer. Dette er jo sykdommer du kan se i butikken til og med. Når du ser på kyllingen i butikken, så kan du se sånne hvite striper langs over muskelfibrene. Så er det mest sannsynlig white stripes, som er en muskelsykdom som man får på grunn av at brystet og kroppen ikke kan tilføre nok oksygen til det kjøttet. Du kan også se wooden breast. Det er også en normal sykdom å kanskje spise hvis man spiser kylling. Det er rett og slett at kjøttet bare er hardt og rart. De som har spist kylling har sikkert opplevd det i løpet av livet sitt. Og det er jo dødt, det er sånn sykt kjøtt på kyllingen. Og dette er jo smertefullt for dyrene. Så langt av de vanlige butikkene er det bare Rema 1000 som har kuttet ut den kyllingrasen? Ja, Rema 1000 har jo kuttet ut turbokylling, og de har tatt et godt steg i riktig retning.
Det skal jo så klart gjøres mer i fremtiden, men nå må jo dette steget tas. Nå må turbokylling bort, og der er det Rema som har allerede gjort det, og Oda, den nettbaserte dagligvarekjeden som har forpliktet seg til å gjøre det. Og så har vi jo kjeder som spesielt Coop, da, men også Norgesgruppen, som trenger å ta seriøse steg. Dette er jo akkurat som et buregg. Det er jo en helt åpenbar ting. Det skal bort. Det hører ikke hjemme. Det er det verste av det verste. Det skal bort. Så en ting jeg har lurt på litt selv, fordi altså jeg skjønner jo, altså alle de domestiserte dyra har vi jo selektivt avla på forskjellige nivåer, men det er nettopp det at det er vel nivåer til det her. Ja. Så mens de turbokyllingene drepes etter 4 til 6 uker, de kyllingene som Rema 1000 selger er vel også selektivt avla for å vokse fort, men at det nettopp er forskjellige nivåer av det. Så vet du hvor lenge de får leve før de drepes, altså forskjellen på turbokyllinger og de andre som selges? Ja. For meg personlig så ser jeg ikke helt så spiller ikke så stor rolle hvor lenge de lever. Det handler mer om hvor mye de lider i løpet av den tiden. En kylling som vokser saktere, for eksempel i Rema, lever i gjennomsnitt 46 dager. En økologisk kylling kan leve opp til 70 dager. Men på grunn av at de vokser litt saktere, det er ikke sånn at de vokser helt som en naturlig kylling. Det er fortsatt selektiv avlat, men for grunn av at de vokser en del saktere, så har de jo betydelig bedre velferd. Og som du sier, ja, en ross vokser jo til over 2 kilo på 35 dager. Og de vokser jo over 4 ganger så fort nå som de gjorde for 50 år siden. På 50-tallet så ble vel en slaktekylling like stor som en due, som du kan se ut i dag. Men i dag så vokser de jo 4 ganger så fort som det. Så du ser jo det at her har vi gått veldig, veldig langt bort fra hva som er naturlig. When we think about how fast these broilers grow and put it into human terms, so a chicken reared for meat will be born and weigh about 1.8 ounces and grow to about 9 pounds when they're slaughtered. What does that mean in human terms? Well, it's like a baby, a newborn baby weighing 6 pounds, and then growing within those 2 months to the equivalent of 600 pounds. That's the size of an adult tiger. Fast growth rates affect the birds in many ways. One of those includes the pressure it puts on the heart. The body mass is growing so quickly, but the hearts aren't keeping up. And in doing so, they can have things like cardiac arrests, and they can suffer other conditions like flip over, where the bird literally just flips onto its back, squawks, flaps its wings, and dies within a few seconds. Griser, de blir også avlet, sauer og alt annet. Men det er jo på kyllingene de virkelig har gått amok, da, kan du si, og avlet til det virkelig ekstreme. Og da, ja, og når liksom, sånn som du sa, hvis det er økologisk, så har de kanskje fått leve 70 dager. Så det er bare, så på det verste så er det kanskje 4 uker de får leve, mens på det beste så er det litt over 2 måneder. De lever ikke så lenge, ikke sant? De vokser veldig fort og skal ikke bli så store. Det er jo en industriell produksjon fortsatt, og industriell produksjon så handler det om å maksimere profitten, og det har de jo virkelig gjort, det virkelig ekstreme på turbokyllinger. I andre land, det er jo ikke noe bra i Norge, men i andre land kan det være enda verre enn i Norge. Vi har jo kollegaer blant annet fra Storbritannia som har vist nylig sjokkerende bilder fra blant annet kjeden Lidl, som man kan gjerne gå og se på nettet på Open Cages på Facebook. Der har vist mye avsløringer fra industrien der. Hvordan synes du aksjonen gikk i dag? Ja, det er mange fine mennesker her og dyktige mennesker som bryr seg, som har lyst til å gjøre noe for dyrene, som jeg setter veldig pris på. Så det har jo gått veldig bra. Mange nye fjes her i dag, og mennesker som har lyst til å gjøre en forskjell, og det motiverer meg. Ja, det var kult, og vi fikk jo mye positive tilbakemeldinger av forbipasserende. Det var noe som kjøpte is til oss til og med, så det virker som mange er enige med oss at noe må forandres. Ja, ikke sant? Det er det helt riktig. Majoriteten av befolkningen, over 60%, er enige med oss om at dette skal bort. Og som et demokrati så burde vi følge dette, og ikke bare på demokratiprinsippet, men også på det at dette er ikke greit. Det er ingen som synes dette er akseptabel dyrevelferd når man faktisk viser det til dem.
Ikke drep kylling, drep falafel.